Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Skrulla og Nugatti her med meg i dag. Jeg har fått spilt inn en episode, men den ble dessverre borte for meg. Det gjelder også Disney Challenge, og derfor må jeg da spille opp igjen de to episodene. Det har ikke skjedd så veldig mye, men jeg kommer til å bruke den episoden her til å få gjort opp igjen det som jeg gjorde. Så i den episoden som jeg spilte inn, som ikke ble noe av Skrulla og Nugatti her, så sendte jeg da Elin på trening, fordi hun har gått opp veldig mye vekt. Så der så er vi da på treningssenteret i Sandvikjuno, og vi driver nå da og trener her. Så her har vi da egentlig bare begynt å snakke med noen helt random som vi møtte her på treningssenteret. Så det vi kan gjøre, for vi har nå egentlig trent til vi er slitne, så vi kan ta oss og prøve å presse grensene litt her. Der er vi utslitte, og vi trenger definitivt en dusj. Men på plussida da, så har vi gått ned veldig mye i vekt her nå. Vi har jo stått ganske lenge på treningssenteret her. Så forhåpentligvis så trenger vi kanskje ikke å trene så veldig mye mer. Hun fikk jo nå dobbel runde på treningssenteret, med tanke på at hun da fikk en runde i den egentlige episoden også. Pluss da den ekstra episoden her da, som jeg da må spille inn en til. Men hun er i dusjen her nå, og så tenker jeg at vi går på toalett etterpå, og så drar vi hjem igjen etter det. Da er vi våkne, og vi trenger mat, så da er det bare å gå og spise det. Vi kan gå og hente rester. Ok, what? Så dere det der? Altså, hånda var helt sånn, Ok, hva skjer her nå? Nå er det noen bugg her. Det har også kommet et ønske om at vi tar tilbake en av kattungene som har det beste trekket, og vi kan gjerne gjøre det, men litt av mitt problem er at jeg synes det blir litt for mye dyr her. Jeg synes det egentlig er for mye med tre dyr, og jeg husker ikke hva slags trekk de forskjellige dyrene hadde, skal jeg bare heller. Men får jeg sett det her, Børre, la trampete og leken. Amanda, nysgjerrig, rampete og lettskremt. Åke er nysgjerrig, leken og lodden. Og Nussi er rampete, revirbeskytter og hengiven. Det er vel de vi hadde der. Så legg gjerne igjen en kommentar under hvem av kattungene dere vil at vi eventuelt skal ta tilbake her. Cute. Vi må få bada Skrulla, for jeg så at hun var veldig skitten. Ok, vi vil ikke gi henne bad. Det er jo også helt i orden. Men seriøst, kan du være så snill gi Skrulla et bad? Merdemesse er i byen, ok. Kunne kanskje prøvd å dra dit. PC-en min døde, og jeg har jobbet med et nytt program. Jeg tror jeg kan bruke maskinen på Nerdenessa til å gjøre programmet ferdig. Men jeg har ikke lyst til å dra dit alene. Har du lyst til å bli med? Selvfølgelig kan vi bli med dit. Da skal vi programmere her. Og det er ingen PC ledig, så det er jo veldig flott. Hva kan vi gjøre her imens vi venter på en PC? Vi kan. Kan vi bli med her? Bli med å spille Party Frenzy! Det var ingen som ville spille med oss, så da dropper vi det. Er det noen PC ledig her nå? Det er det, vet du. Kan vi da bare ta pause her? Kan du? Det er tren på programmering. Vi kan ikke så veldig godt det.
Nå skjedde litt mye her. Hei, jeg hørte at du har blitt venn med Masami Ikeda. Hun er ganske kul. Nerdemessa utfordringer har begynt. Sett kursen mot datamaskiner for å teste programmeringsferdighetene i Hackathon, eller bruk bevegelsesspillsystemet til å teste ferdighetene i DYS. Vi fikk programmeringsferdigheter. Med de nye programmeringsferdighetene kan Elin hacke og trene på programmering. Jo bedre ferdigheter, jo flere hackemuligheter blir tilgjengelig. Jade Rosa, hei! Vi har ikke møttes på en stund, og kanskje vi skulle møtes hele gjengen. Vi treffes på Naval-kneipa. Vi kjører i gang festen. Kommer du? Nå er vi med hun som vi møtte på treningssenteret, så jeg tror kanskje at vi må si nei til det her nå. Men vi kan delta i Hackathon. Vi kommer ikke til å gjøre det så veldig bra, men den som intet våger, intet vinner. Jeg håper at vi gjør det bra på meg, selv om jeg egentlig tviler på at vi gjør det. Men det hadde vært litt gøy å prøve å få litt ekstra cash inn, fordi det pleier å vinne sånn 500 millioner. Jeg tror vi har regninger. Jeg mener, det sto der. Å, herregud, for en lyd. 2256. Har vi noen penger der? Det har vi. Så hvis vi da overfører, sånn at vi da har 1000 der da. Nei, feil vei. Sånn, da blir det da 2223. Ja, det sa feil, jeg vet at jeg gjorde det. Kom til nivå 3 i programmeringsferdigheter. Nå kan Elin modifisere dataspill. Hackathon er over. Førstepremien går til Elin Svensen med 4800 poeng. Vi hadde ikke peiling på hva vi drev med her. Førsteplassen fikk den altoppslukende datamaskinen, og det er egentlig veldig bra. Andreplassen fikk 500 millioner, og tredjeplassen fikk 250. Hvor mye er den verdt? For jeg tror kanskje den er verdt litt grann da, så lenge vi ikke fikk noen penger. Jeg får ikke sett det så lenge vi er på den tomte her, men det tar vi da og ser når vi kommer hjem igjen. Nærmeste er snart over her. Kanskje vi kunne tatt bilde med ham her? Ta selfie med cosplayer. Det er happy hour i karaokebaren. Det betyr rabatt på alle drikkevarer. Festivalen slutter om en time. Fullfør alle aktiviteter før den er over. Husk å komme tilbake neste gang festivalen er i byen. Elin fullførte Hackathon med et resultat på 48%. Vi kunner vinneren ved slutten av festivalen. Vi vet jo allerede at vi har vunnet. Jeg tror ikke vi får tatt bilde med den cosplayeren her så lenge han sitter på PC-en. Det er faktisk Bako. Det hadde du ikke sett meg. Jeg digger at jeg har sånn Star Wars-humor i det spillet her. Jeg elsker Star Wars. Så det er egentlig bare morsomt. Der er han ferdig. Kan vi da gå og ta en selfie med han? Åh, Jesus Christ, de bruker 140 000 år på det her! Jeg tror kanskje at de to her nå har hengt opp, så det vi da gjør er at vi resetter dem. Det er Bako Yang. Reset sim. Bako Yang. Der. For det var et eller annet som skjedde der, for det brukte latterlig lang tid. Kan du da gå og ta et bilde med Bako Yang? Finally, we did it! Fikk fotografiferdigheter, men det nye... Der forsvant den der. Med de nye fotografiferdighetene til Elin kan hun fange verden rundt seg gjennom fotografisk kunstverk. Veien til mesterverkene kan være lang og kreve en god del innsats, og jo høyere ferdighetsnivå hun har, desto bedre bilder tar hun. Vi trenger å ha det litt moro, så vi kan gå og se på han her. Se på karaoke. Det rakk vi ikke før han var ferdig, fordi hun bruker 100 år på do. Så derfor så går vi og synger selv. Fools Prayer. Fikk sangferdigheter. Hun kan forbedre ferdigheten sine ved å klikke på en mikrofon, eller seg selv og velge å trene på å synge.
Nå kan hun velge å synge solo på house-sanger, jazz-sanger og pop-sanger, og hun kan synge country ved å velge å synge duett med karaoke-maskinen. Det karaoke-konkurranse i karaoke-barn, det kan vi bli med på. Nå kan Simone teste sangferdigheten sine. Å, herregud, hun grusom! Tenker, men vi kan bli med i sangkonkurransen, så vi kan da synge Funkisen. Etter at hun ferdig. Vi kommer aldri verden til å slå hun her. Hun er mye flinkere enn oss. Men igjen, den som ikke tåger er intervinner. Jeg trodde heller ikke at vi skulle vinne hacke-konkurransen, men det gjorde vi, så... Vi må bare prøve. Forhåpentligvis nå så får vi prøvd oss etter hun her. Hvis hun snart blir ferdig, musikken ferdig for lengst, men hun står og danser litt grann enda. Shaker litt grann og later som at du synger. Kan du please bare flytte deg snart? Day 4. Ja, du ferdig, nå kan du være så snill flytte deg. We want to sing. Tomorrow for sure. Da kan vi synge i... I den konkurranten skal vi da synge Funkisim. Kan du please bare flytte deg? Ja, takk skal du ha! Hjertelig takk! Nå fikk vi ikke lov til å være med på grunn av at hun brukte 1000 år. Jeg tenkte at vi kunne se på den PC-en som vi... Oi, hva er det her? Mystisk eske! Funnet av en trofast følgesvenn. Lur på hva som er inne i. Det gjør jeg jo. Kan vi sette den her? Så går vi og åpner den før vi avslutter den i dag. PC-en. Åh! 3360. Wow! Jeg tror vi går og selger den PC-en der, og så går vi og tar inn den her. Og så må vi få betalt regningen, sånn at jeg ikke glemmer av det. Kan du gjøre det med en gang? Betal regningen 2256, og så går vi og åpner den her. Åh, herregud, se så søte de er. Står og koser på hverandre. Vi har finnet en ball! Ikke noe spennende alt som i andre ord. Men kan du seriøst betale det der i regningene? Der! Supert! Åh, stakkars. Gartneren står her nå. Stakkars fyr. Men jeg tror uansett at jeg avslutter denne episoden her nå. Så da vil vi da jobbe litt mer med hagen neste gang. Og jobbe litt med dyra, for nå er det... Det må ha blitt litt bortprioritet. Så kommenter gjerne under her hvem av dyra du vil at jeg skal ta inn igjen. Hvis det er noen av de du vil at jeg skal ta inn igjen. For da kommer jeg til å ønske om akkurat det. Og legg gjerne en tommel opp hvis du liker at jeg legger ut Sims-videoer. Og at du vil at jeg skal legge ut mer. Og ikke glem å subscribe meg og kommenter under. Om du ikke har lyst til å kommentere på det med hvilken kategori du skal ha. Så legg gjerne igjen en kommentar under på hva som helst. Men da vil jeg få takk for meg. Og så ses vi igjen senere. Ha det bra!